Hei, hei, Vivian her igjen. Jeg skal vise deg en funksjon i dag som ligger her oppe, som heter share. Og det betyr altså gjøre skjev, kan du se. Og den her kan man ha til litt forskjellige typer av design. Jeg kan begynne med å tegne en figur. Jeg tar en helt vanlig firkant. Og så lager jeg en kopi av den. Og så flytter jeg den opp. Og så får du se når jeg trykker på den her, share her. På unshare, da er det vanlig stående, altså 0 grader, kan du se. Og trykker man på det her, så ser du at den forandres i så mange grader som det står her. Dette her er horisontalt, altså høyre og venstre. Og den her nede er, skal vi se, jeg skal ta retten opp igjen først. Og den her er vertikal, det vil si opp og ned i 15 og 30 grader. Og så har du dessuten, så kan du flytte den fritt. Og her kan du da flytte den ene veien og den andre veien. Og men nå tar tilbake til 0. Nei, det vil han ikke helt. Så, kan vi tilbake til 0. Nå ble den helt plutselig litt feil størrelse på. Jeg skal ta også lage en ny. For det man kan gjøre er for eksempel om man skal tegne en eske, eller et hus, eller noe annet, så kan det være greit å kunne legge den i en vinkel. Og så kan man tegne opp en firkant til. Der omtrent, den er ikke helt nøye her. Og så kan man bare trekke den opp hit. Sånn. Så den ble ikke helt til dette, men der omtrent. Og så kan man da også tegne forskjellige figurer med å bruke den her share. Her skulle vi dessuten kunne ha tegnet den her siden som en egen, og så bare dratt den ut med share. Og så tenker du, men jeg har ikke tenkt å tegne noen sånne hus og bokser og sånt. Hva skal jeg da med dette til? Jo, man kan bruke det til andre ting også. Man kan for eksempel bruke det til tekst. Om du nå skriver teksten her, og så trekker jeg den som blir litt større, så det blir lettere å se. Jeg skal dessuten fylle den med farge, så den synes litt ekstra bra. Og så går vi opp til share her, og så kan man selvfølgelig da gjøre sammen med denne. Og en fordel med det er når du for eksempel bruker areal, eller courier, eller times, eller noe sånne veldig vanlig typsnitt, så ligger det oftest med den her italic, altså en sånn som gjør at den blir litt skjev. Men om du har andre typsnitt, eller fonter, så er det ikke alltid det med. Ikke engang på Bodoni, som er et ganske vanlig typsnitt også, så er den gråmarkert. Det går altså ikke å lage den skjev. Som den her for eksempel har ikke det. Så om du nå vil lage denne litt skjev, og det ikke finnes italic her, så kan du bruke den her share. Trykke 15 grader for eksempel. Så får du en helt plutselig kursiv likevel. Og du kan jo dessuten da, så kan du jo dra litt i disse håndtakene her, og så kan du få en tekst som tar og
fly litt av gårde her. Nå kunne jeg dessuten ha denne som tekst på lokket her om jeg vil. Jeg lager den litt mindre. Så på den måten kan man jo også gjøre. Og man kan dessuten ta ferdige figurer. Så om vi nå tar en drage, skal vi se om den går med den. Oi. Nå er ikke denne sammensatt i og for seg, men ja, vi kan ta dragene likevel. Og så kan du se, du kan om du nå vil ha litt litt sånn at han flyr av gårde. Sant? Han flyr av gårde oppover her. Eller om du har en pil som peker innover i bildet, liksom. Så nå ble den helt plutselig litt mer liggende enn stående. Så du ser den litt som litt mer fra siden enn rett ovenfra. Og dette kan jo være fint også om du har piler. Se, jeg hadde en pil i stedet. Hva skal jeg ha den? Den brukte vi da. Nå peker den bare den veien. Og om du tar og bare snur den vanlig, så peker den jo litt en annen vei. Men om du dessuten legger på dette her, så blir det samme som med dragen. At den peker mer innover. Så dette her kan du jo bruke til å peke. Det er som et skilt for eksempel. Der borte her er boksen med teksten. Jeg vet at den er litt feilproporsjonert med den her, men det er jo liksom... Så sånne ting kan man ha den her til. Jeg synes den er veldig grei, og skulle det være så at du markerer den, og det gjør dra håndtakene forsvant, de der som til å skjeve med, så er det bare å krysse her nede. Vis håndtakene. Og så kan du fortsette å holde på med den.